2012 var et kjempebra år for teknologi. Vi i Forbrukerinspektørene testet en rekke smarte oppfinnelser i året som gikk. Ta en titt på dette. Var det mye, eller? So everyone else can observe, and you have no idea that right now you're saying you're very excited. Nå skal jeg teste om den sykkelen her er så bra som jeg tror. Ingen er så vakker når du viser hvem du er. Hello, I would like a sausage, please, with shrimp salad. Hallo, ich hätte gerne eine Wurst mit Krabbensalat, bitte. Warum haben Sie das gemacht? Weil wir das können. For 100 år siden var Titanic noe av det ypperste verden hadde sett innenfor teknologi. Det jeg står inne i nå er selvfølgelig bare en kopi av skipet som befinner seg i Las Vegas. Men det er i denne byen at vi kanskje får se hva som er årets teknologiske nyvinning. Welcome to Vegas, baby! Viva! Viva! Las Vegas! Dette er verdens største hjemmeelektronikkmesse. Disse hallene er større enn 17 Telenor arenaer, og i løpet av denne uka her så kommer det 160 000 besøkende. Og her skal jeg prøve å finne den kuleste tingen i år 2013. Hello, my name is Tablet Man. Man skal komme med noe skikkelig spektakulært for å skille seg ut blant tusenvis av utstillere. Det er her på CES at verden så den første VHS-en, CD-spilleren og DVD-en. Så sjansen er stor for at jeg finner noe helt revolusjonerende første gang jeg besøker messa. Her var det kul da. Det er så sykt mye dings her, og nå har jeg gått rundt i timesvis. Jeg føler at jeg bare har sett en bitteliten brøkdel. Jeg tror jeg må skaffe meg noe hjelp jeg, for å få litt oversikt her. Have you seen anything cool here? Have you seen anything cool? Come on, you can come up with a better fucking one than that. Have you seen anything cool? How about anything revolutionary? Heldigvis så sitter det noen journalister her som kanskje kan hjelpe. The Ultra HD TVs, those are pretty cool. Yeah? Yeah, I like those. I don't know, they're a lot clearer than anything I've ever seen before. It's got to be the Ultra HD and 4K TVs, the big TV sets, you know, it's like looking into a window of real life. It's incredible. Til dere som akkurat har kjøpt dere HD-TV, nå kan dere angre, for nå finnes det TV-er med 4 ganger så høy oppløsning. Flere av de store TV-merkene viste fram Ultra-HD, eller 4K-TV-er som de også kalles. Millioner av piksler gir sylskarpe bilder på enorme skjermer, og det skal gi folk kinofølelsen hjemme i stua. Så de bruker bilder av Norge for å skryte av TV-ene sine. Hva tror du om de nye TV-ene? Oh, I think they're awesome. It's the future. It's gonna be in everyone's house. It's gonna change the way we watch TV. Det er ikke noe tvil om at de nye TV-ene er helt fantastiske, men du må ha feit lommebok, svær snue, og så er det ikke så mye som er filmet med sånne kameraer, sånn at du får bruk for så høy oppløsning. En rekke journalister har kåret en svensk oppfinnelse til en av årets mest spennende dingser. Om jeg vil åpne mail-applikasjonen, så tittet jeg bare der og klikker, så åpnes den. Tittet du bare der nå? Nå tittet jeg bare på applikasjonen. Jeg kan gå tilbake en gang til her, og så kan jeg til eksempel åpne denne Calculator X8. Så tittet jeg der. Det virker utrolig, men det er faktisk helt sant. Jeg har nemlig testet den selv. Tobis øyesensor registrerer hvor du ser på skjermen, og plutselig så trenger du ikke mus noe mer. Og så ber jeg deg nå å slå inn 78-12. Det er helt konge! Uten noe bevegelse. Helt perfekt er ikke Tobis øyesensor enda. Nei, der bommer han.
Det gjenstår litt grann på presisjon, men når den sitter, da kommer vi aldri mer til å høre om musarm. Skruller jeg nedover, og så skruller jeg oppover. Med øynene. Det her er tøft, da. Til høsten slippes den ut på markedet som en løs list som du kobler til dataen med USB. Men svenskene drømmer om at dette blir integrert i alle computere om kort tid. Det her synes jeg var veldig smart, slippe å bruke mus i det hele tatt. Og så spørs det da, når vanlige folk kommer til å bruke det her. Kom og finnes i datorer innom 3 år for oss allihopa. Det flyter over av mer eller mindre nyttige deksler til telefon og nettbrett. Men noen har tenkt litt lenger. Nå ser det sikkert ut som vi har funnet kjøkkenavdelingen, men det er ikke det vi har. Vi har funnet et sted som jeg synes er veldig spennende. You're saying that I can put this in water, beer and soda, and the phone will still work without a case. Absolutely. Do you think it will survive? Usually not, no, huh? I don't think it's going to survive. You try. Okay. I'm going to dunk it in the beer. I will make sure it gets in there. All the bubbles out. That's pretty good. It still works. And the touch screen still works. Nanobeskyttelse er oppskriften. Alle delene inni telefonen er dekka med en usynlig film som gjør elektronikken vanntett. Hei, fisken! Dette er dessverre ikke noe man kan gjøre på sin egen telefon, men oppfinnerne lover at vi snart vil se telefoner og annen elektronikk som har nanobeskyttelse. I have seen some cool things here on the CES this year. But I'm thinking, is this the coolest? That's pretty badass.